Hjertelig velkommen til nye videoblogg. I dag så starter vi den på Pirenpaupen i Stavanger. You no longer care for me. I miss the wonder of your kiss. How could you leave me here like this? Stop the world and let me up. I'm tired of going round and round. I'm playing the game of love and lost. So stop the world and jeg så det på piren og lastet opp dagens kaffeblogg. Og så var det jo da en livekonsert som dere har sett et lite utdrag av. Jeg tenkte meg egentlig helt bort til Skansekaien nå. Så ut som det lå en fin seilbåt der. Dette her huset dere ser sånn i bakgrunnen der. Parkeringshuset, det Hermansen. Det er verden diskusjon. Men den tar vi en annen dag, for nå er det så flott vær at jeg har lyst til å filme litt. Dette blir vel neppe lastet opp før på søndagen, så jeg får jo si at dette er bilder fra i går da, sannsynligvis. Jeg sto nettopp rundt hjørnet der og filmet. Piren ligger rett rundt hjørnet. Jeg bare tenkte jeg skulle ta et bilde av hvor utrolig sløseri med god plassering dette her er. Her er det et kloakkrenseri. Byen trenger vel det, men trenger det ligge der som en slags, jeg vet ikke helt hva. Men i hvert fall et kloakkrenseri. Så er gamle fergeleie til Vassøyferger. Den båten der, den har ikke blitt flyttet over mange, jeg skal ikke si år, men i hvert fall mange år siden det fergeleie har vært i bruk, det er i hvert fall helt sikker. Og når dere ser her hvordan de misbruker plassene, altså en av Stavangers beste tomter, så er det helt på trynet. Disse her magasinblå bygningene, de pynter jo ikke opp da. Hvis jeg hører andpusten ut nå, så er det på grunn av at jeg har gått opp på taket, tredje etasje av parkeringshuset, for å se hva slags utsikt vi kan få herfra. Knut han foreslo at det skulle vært fiskemarked, hvor båtene kunne legge seg til ytterst på fiskepiren her, og med noe lignende det vi hadde som var fiskekommende i gamle dager. Jeg tror jeg skal gå og ta et bilde fra midt i bildet nå. Hva er det å si? Bilene får i hvert fall fin utsikt. Men ja,
de som parkerer i 3. etasje gjør jo også det da, men jeg er helt enig med Knut at parkeringsanlegg, de er jo egentlig best når de ligger under bakken. Så kommer vi til dette her en rare område foran oljemuseet. Jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen, at det ser ut som en haug med brås. Det må være mulig å gjøre noe mer ut av oljehistorien at det ser ut som bås. Ærlig talt. Ja, nå har jeg tenkt meg bort til Skagenkaien. Så mens jeg kommer meg ned fra dette parkeringshuset og går der til, så tenkte jeg at vi kunne høre litt på den forrige konserten de hadde på piren, den senere filmen. De hette da altså Little by Little, de som kommer nå. Da sier vi takk til Little by Little, og jeg håper vi hører de som synger sanger her med siden av oljemuseet, at du kan høre de. Ja, der er den båten vi så litt på webkamera fra DSD-bygget tidligere i dag. Det er en ting vi også ser fra DSD-bygget sitt webkamera, og det er dette som stikker ut over de gamle sjøhusene til Meling. Hva som skjer her? Hva er det så gale? Hva som har skjedd? Veldig bra.
Ja, denne så vi på webkamera som står oppe i toppen på DSD-bygget i dag. Og er vel egentlig årsaken til at jeg fikk lyst til å gå bort til Skansekaien. Har alltid lyst til å filme det veggmaleriet der da, men det havner jo alltid i skyggen. Så det blir alltid litt undereksponert. Jeg hører det ennå der borte foran Oljemuseet. Synger på Thorsens bageri og kafé. Som jo faktisk har den tekstlinjen. Når det sludder og snør i midten av mai. Ingen tvil. Da er du her i Stavanger. Men dette er ikke noe sånn typisk Stavanger-vær. Det har det faktisk ikke vært så lenge vi har vært her i Norge. Men vi ble jo bedt om å ta med litt godvær fra Spania. Så vi gjorde jo det vi fikk beskjed om. Vi tok med godvær. Jeg håper at vi klarer å beholde det lenge, men kofferten begynner snart å bli tom for godvær. Ja, jeg prøver enda en gang å få et bilde av dette veggmaleri. Jeg tror kanskje det går best ifra denne vinkelen. Hvis vi nå går litt lengre frem her nå, så kan dere se litt av det jeg er alvorlig bekymret for. Hva i all verden skal dette bli for noe? Midt inne i sjøhusene, og ikke minst over taket på sjøhusene. Hva er dette for noe? Har folk glemt hele Einar ideen, altså? Det er jo respektløst. Altså, i utgangspunktet så burde jo DSD-bygget vært revet. Men vi har blitt så vant med at det er monster å stå der nå. Men å bygge opp et like høyt hus rett med siden av, altså, det har jeg ikke sansen for. Ja, nå borte med skur 2. Det er der det er både telefonboks som ikke verker, og litt morsom graffiti. Det er jo litt vanskelig å se hva for en som er morsomst da. Huset står der ute og griner litt etter at du har kveltret ut malingen, eller han som har kastet litt maling på veggen. Ja. Det er veldig morsomme begge to. Må jo si det. Det er positivt i Stavanger. At det er så mye flotte kunst på husveggene. Rart at det er skur 2 for å lov å stå i fred. At de ikke bygger monsterhus der også. Kanskje det er fredet. Ja, Riksantikvaren freder jo ikke trehus, men dette er jo bygd av betong, så kanskje. Denne telefonboksen, den vet man at det ikke verker, så det har ingen hensikt å gå og prøve den. Dere varsler ikke mindre enn 3 cruiseskip inn til Stavanger i dag. Men foreløpig så ser det ut som at byen er sparte for det, det vil si, jeg har ikke helt oversiktene ved hele byen enda. Det går i hvert fall an å få bilder av gamle Stavanger uten at det ligger en svære krusbåd foran i dag. Ja, det er mye båtliv. Folk koser seg, det er fint vær. Uvanlig fint vær. Så det er jo bare synd at utepilsprisene er sånn at du må nesten være millionær eller utlending for å ha råd til det. Her er det jo en veldig kjekk uteservering i Tollbua. Men prisen på øl her gjør det jo umulig for vanlige folk som sagt å delta i det da. Jeg er veldig glad i øl. Jeg må si at jeg har samme gleden av det som smertestillende middel, så det Knut beskrev i
lørdagens kaffeblogg. Jeg vil si at det er litt bedre å drikke øl enn å spise masse medisiner. Jeg får gjerne ta løftet bildet opp mot Holbuden boen også her da. Det er jo sånn et fint bygg. Akkurat om de er så flinke på å designe løver, eller ja, sikkert ikke designe de selv en gang, men de var jo utrolig smakløse. De er jo faktisk enda verre enn riksløven til Norge. Som de for så vidt har som logo da. Men ja, den er jo ikke bra. Jeg vil si at den er enda verre. På andre siden av vågen her, i høyre enden av gamle galleri Sylt midt i bildet, står det også en sånn telefonboks som ikke verker. Jeg synes det er litt på trynet å ha telefonbokser som ikke verker da. Men nå skal vi gå et lite stykke, for det er ikke vits å filme det jeg har filmet de siste dagene enda en gang. Men jeg må jo få med litt av dette her, en utrolig utelivet da. Et uteliv som jeg dessverre ikke har råd å delta i. Jeg synes at priserne på piren er på grensen til det jeg har råd til. Piren har vel det billigste ølet du kan få. Litt billigere enn på Corvetten, som vel kanskje er nest billigst. Og det er da cirka, altså piren altså, 2,5 gang. Så det aller dyreste ølet vi klarer å finne i Spania. Så da er det litt dyrt, synes jeg. Nå regner ikke jeg med Solkysten, jeg regner der vi bor. På Solkysten vet jeg det er mange sinnssykt dyre plasser. Når jeg sammenligner priserne, så er jo det happy over på piren. Og happy over på Corvetten. Når happy over er over, så er det ikke noe spesielt billig noen plass. Da er det i hvert fall en, ja, 4, kanskje opp til 5 ganger så dyrt. Det er trist å se Burger King og torg og sånt, altså. Før var det torghandlere her. Før var det liv. Nå er det ikke det lenger. Det er trist. Jeg lurer hva politiet er ute på nå. Noe fadenskap er det i alle fall. Politiet driver jo ikke med noe annet enn fadenskap. Så vidt jeg vet. De driver og tar ungdom som kjemper for ytringsfrihet og... Det er jo spesialister på rådeskudd med sine penisforlengere. Nei, ingen tiltro til de. Whatsoever. Det ser ut som Kjelland er litt bedre, i litt bedre humør i dag. Kanskje det er på grunn av at han kan se utover nå. At det ikke er noen sånne monsterkrysskip inne på havna. Men det skal komme 3 stykker i dag, så det er nyttig å glede seg for tidlig. Jeg har vel heller aldri filmet noe særlig mye av Kongsgård fra innsiden av. Men det er så mye trær at det går ikke an å få noe skikkelig bilde. Men det er i hvert fall Kongsgård skole, Stavanger katedralskole. Min skole i gamle dager. I filmen Stavanger St. Svithun by er det en ganske morsom scene som utspinner seg her. Kongen og et følge, de skal ned denne døren, eller inn den døren. Og så er døren låst. Og så har
biskopen glemt å ta med nøkkel. Det klippet synes jeg bør legges ut på YouTube. Geir, du som jobber på kinoen enda, har dere ikke 16 mm kopien liggende? Jeg synes den bør gjøres tilgjengelig. Rett og slett, altså. Jeg har en piratkopi av den filmen. Men den har jeg på Betamax. Ikke Betacam, men hjemmeformatet Betamax fra Sony. Jeg vet ikke om det er noen som kan hjelpe meg med å kopiere den over til et digitalt format, MP4 for eksempel. For jeg synes jo at filmen bør legges ut på nettet. Så kanskje Ove har utstyr til det. Kan jo kommentere i tilfelle. Jeg tenkte vi kunne ta med Stavanger ifra på å si det mest fotograferte vinkelen, i hvert fall før. Kanskje ikke nå lenger, for det er jo ikke noe særlig fint lenger med alle de høye husene. Ser dere der, rett med siden av Mudlerfontenen og Holmen der? Der holder misjonskirker til. Sleit mye med de med ungdom etter Frelsesarmeen. De prøvde å få meg til å tro på denne guden. Ja, her også er det fine uteserveringer. Så gjerne skulle hatt råd til å satt meg ned på. Men nei. Jeg synes det er dyrt nok å gå og kjøpe på Rema. Vet du at jeg var innom en Rema-butikk? Og det, der kommer det to sånne krus-turister og kjøper to øl. Og så når jeg får prisen, så sier jeg, ja, men det er bare to øl, jeg skal bare ha to øl. Jeg skal bare ha to øl, insisterte han. Ja, sier han i butikken. Jeg skjønner at du bare skal ha to øl. Jeg var helt sjokkert, han kunden. Betalte og gikk. Helt sjokkert. Denne gasellen her har jo en litt rar historie. Den ble gitt som en gave. Det ble samlet inn penger av utvandrere. Så de hadde gitt den som en sånn tilegnet menn og kvinner og norsk ett som har bidratt til å bygge Amerika. Den gitt av billedhuggeren Marshall Fredericks i 1958. Kanskje det mest spesielle med han er at han har jo ingenting med USA å gjøre da. Nei, de fikk rett og slett inn så lite penger at de måtte kjøpe noe billigt. Så denne kjøpte de. Den hadde de råd til. Nei, nå må jeg flytte meg et godt stykke før jeg filmer igjen, tror jeg. Ja, forresten. Jeg må jo få med hovedfienden min. Frelsesarmeen. Fandenskapets høyborg. Det er her. Frelsesarmeen. Blod. Ild. Fordømmelse. Ryktespredning og fantenskap. Det er Frelsesarmeen. Ja, her står det en av de rustne mennene. De er jo kjekke. Det er kjekt med denne kunsten som Stavanger har. Jeg vet ikke om han fikk så fin utsikt. Han står og glaner rett i et tre. Han kunne sikkert tenkt seg at det treet ble hognær, så han kunne se ut over gravlunden her. Men jeg tenkte ikke akkurat at vi skulle ta noe kjerkegårds-sightseeing her. Selv om gravlunden er veldig fin, altså. Han er det. Nei, jeg tenkte å gå ned bakken her og se på de store dyre båtene til rikfolket nede i Hillevågsvatnet.
Det har dukt opp noen nye bygninger, så da nødvendigvis må ligge inn til Lagersveien. Jeg har ikke sett de selv fra Lagersveien, men fine var de i hvert fall ikke. Men den gamle driten til NSB, der er jo heller ikke noe fint, altså. Så. Men du trenger ikke gjøre det enda verre. Du kan jo fint bygge noe fint når du river det gamle stygget. Ja, som da var vi nede i starten av Hillevågsvatnet. Ifølge informerte kilder så blir de dyreste båtene som ligger her stort sett aldri flyttet på. Mens de mindre båtene er ofte i flittig bruk. Hvordan var det de sang? Jeg har ikke båt. Jeg heter Jan, jeg drikker tran, men fisken lar jeg være i fred. Så vi kan finne den i arkivet. Morsom den. Her med Hillevågsvatnet stod der i lange, lange tid et hus til. Et skikkelig fint hus, men det stod skikkelig til nedfalls. Nemlig dette. Klarer dere å tippe hva adressen til det huset der er? Kan du se. Alle byer med respekt for seg selv må jo ha en pølsesving. Pølsesvingen. Det huset ligger i pølsesvingen nummer 1. Det er godt å se at det ikke blir revet, men at noen har sett seg i stand til å fikse det. Jeg har vært inne på omvisning her, og det var så råd at du vil ikke tro det. Men nå ser det veldig bra ut, og det er kjekt. Ja, jeg har allerede gått over 8500 skritt. Men nå er vi jo ganske nær Godalen da. Det er ikke langt nå. Ja, her spiller de sandvolleyball. Og det er vel sikkert veldig kjekt. Bare de ikke trenger forstyrre beboerne i gamle Stavanger. Det var jo tidligere sånn sandvolleyball der, så lagt det lite helvete for bomiljøet. Men nå har de jo sluttet med det heldigvis da. Men så har de fått disse cruiseskipene i stedet for. Jeg vet ikke hva som var verst. Cruiseskipene er der hele veien. Sandvolleyballen var det bare av og til. Jeg nekter å kommentere den lyden. Jeg synes det er galskap å jogge. Jeg holder ikke på med sånt jeg i alle fall. Ja, det finnes jo de her i byen som har litt mer penger enn hos vanlige dødelige. Ja. Jeg misunner ikke det området der. En kjekke kar kanskje. Jo, for å si det.
Men dette var en utsikt han har ifra huset sitt. Ja, her er Godalen badeplass. Jeg ser ingen ut i vattnet, men det er vel ganske kaldt, tenker jeg. Stavanger-artisten Otto Olsen var jo lærer på Sankt Svithun skole. Og der lagde de et prosjekt som het Sang Svithun. Og det ble filmet akkurat her. Med litt flaks, så kan vi gjerne få sett den gamle videoen litt senere. Jeg vet at det videobåndet som den er på er ganske slitt. Så den ligger på YouTube i svart kvitt. Dessverre. Men det kan jo være kjekt å se den. For det hvis vi får det til. Men nå forlarte jeg denne turstien. Jeg er helt peste. Jeg kommer garantert til å klare 1000 skritt i dag også. Sånn som jeg har gjort alle de siste dagene. Nei, nå vil jeg ha meg en øl. Få kjøpe på Priksen. Dyrt nok det også. Men uteserveringer. Hvorfor er det ikke ølsalg her i Godalen forresten? Det er jo litt dumt. Det burde det vært. Det burde vært en bar her i Godalen. Det tror jeg det forbedrer miljøet kraftig. På veggen så står det «Yet, here it is». Og tilfeldighetene vil at det akkurat her passerte jeg 10.000 skritt. Så nå er jeg over dagens minste krav. Nei, det neste jeg har tenkt meg nå, det er så kommer vi bort på økonom, holdt jeg på å si. Priks er det veldig hette. På Storau. Kjøper to iskalle halvlitere. Jeg vet det er dyrt. Men jeg er forberedt på sjokket. Ikke sånn som han cruise-turisten var. Så synes det var helt sinnssykt. Det var noe voldsomt så tidlig de stengte her i dag da. Her skal vi ikke få noe øl. Det var en til som virkelig dreit seg ut på det. Nei, det er merkelig. At det ikke skal være mulig å få kjøpt øl når du vil ha det. Men, der er heldigvis noen i kjøleskapet. Så mens jeg drikker de, så skal man vel gjerne se på denne Sankt Svithun-sangen. Jeg klikker i sol og forsøk.
Ja, det var Sørnes, fremført av elever på Svittun skole, sang Svittun. Prosjektleder var Otto Olsen, og filmen den var det meg og Endre som lagt for ETV. Og den var jo opprinnelig i farger, selvfølgelig. Hjemme i Merida så ligger fargeoriginalen i kjelleren på Betacam. Og jeg har ikke avspiller. Kanskje en gang i fremtiden. Hæ? Har du innvendinger mot oss og Kleveland? Altså, det er greit å spille gitar, men fy faen. Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. If you don't have any art, you're pretty much lost.